Ja, nå klarte det helt alene. Og husk å få trykke på knappen. En ting med videoene som legges ut. Det skulle jo stått hvilke programmer du går igjennom. Ja. Men det kan jeg, hvis du minner meg på det neste gang, at jeg tar opp og forteller det i starten av videoen, hva jeg snakker om. Det er sikkert en god idé, ja. Nei, vi lærer etter hvert med disse videoene, men... Da er vi må tilbake til denne her havsilen vår. Åja. Jeg fikk tilbud om å save credential, men det fikk jeg altså ikke lov til da. Vi holdt på med sortering. Og da hadde vi flere ideer. Sortert innsetting. Det var at vi bygger opp et array, og så passer vi på at vi setter inn på riktig sted i arrayet, sortert. Og den måten vi gjorde det på, bare for å rekapitulere, vi skal ikke gå inn i detalj på den. Nå går hele fjellturen vår i vasken her, men... Sortert innsetting. Ideen var, vi har et array. Her ligger en del verdier, 5, 10, 12. Og siden vi har satt inn sortert, så er de sortert. Kommer vi med ny verdi, 11, så går vi ned hit, og så spør vi, 11 mindre enn 5? Nei. 11 mindre enn 10? Nei. 11 mindre enn 12? Yes. Ok, hva gjør vi da? Jo, vi legger en ny verdi nederst, det gjør vi uansett. Vi flytter 12 ned dit. Vi får ledig plass til 11 her, setter inn 11 her. Det var ideen. For hvert nytt element så må vi opprette en ny plass, finner vi ut hvor det skal stå i listen, og så bare dytter vi det ned og opp sånn det blir plass. Og klart, er vi heldige skal det inn på slutten, så hvis det nå var 13 som kom seil inn, er det mindre enn 5, da legger vi på en plass på slutten, men det kan vi jo etterpå. Er det mindre enn 5? Nei. Mindre enn 10? Nei. Mindre enn 11? Nei. Mindre enn 12? Nei. Alt skal inn på slutten. Legger inn 13 her. Men i de andre tilfellene så må vi finne plass. Og det gjør vi med å dytte de andre ned. Og når vi har lest inn alle tallene, så er de sortert. Eller navnet, eller stringen, eller hva det måtte være. Det var sortert innsetning. Så hadde vi sortert utskrift. Da hadde vi noe som lå hylta til bylta i et array. Skal vi skrive ut sortert? Veldig enkelt. Vi går gjennom her, og hvis vi skal sortere ut med minste, først finner vi det minste tallet. Det minste tallet 2, vi skriver ut 2. Så går vi opp igjen, og så finner vi det minste tallet er 2. Skriver vi 2 en gang til? Nei, det gjør vi ikke. Det vi kan gjøre, hvis vi får lov å ødelegge R-en vårt, kan vi da sette den til 9999. Neste gang så er minsteverdi 5, skriver ut 5, så er minsteverdi 9, skriver ut 9, minsteverdi 13, skriver ut 13, og så er minsteverdi 999, da vet vi at vi er ferdige. Det er en måte å gjøre det på. En annen måte å gjøre det på, hvis vi ikke får lov å ødelegge arrayet, altså det vil si får lov, men det betyr vi skal bruke det etterpå, da har vi bare et array ved siden av her. Brukt. Skal vi se. Helst vil vi at det skal være false til å begynne med. Da sier vi at array er skrevet ut. False, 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 false. Sånn er det initialisert. Og så vi finner 2 som det minste tallet, skriver vi 2, skriver vi true her. Og det forteller oss at neste gang skal ikke vi bry oss om den verdien. En forutsetning her er at det står false.
Så leter vi gjennom alle som false, finner 5, skriver ut 5, setter den til 2, leter gjennom alle verdier som false, det er enten 9 eller 13, vi skriver ut 9, den er true, leter gjennom alle, skriver ut 13, og så den er true, og da er alle true, vi har gjort det 4 ganger, så vi skriver ut alle tallene. Soleis kan vi gjøre det på. Og koden ligger her. Så det jeg ikke har snakket om, det er 2 program, boblesortering og sortering. Vi snakket litt om det sist, men vi brukte litt liten tid på det, så la oss se på hva de her gjør. Altså her satt vi inn et eller annet. Så fikk vi det sortert utskrevet. Koden. Her setter jeg inn i listen. Fordi jeg uten noen sortering så ligger det hulter til bulter til listen. På hvert nytt element teller jeg opp antall med 1. Det er jo fornuftig. Så øker jeg greier med 1 til det nye antallet, så jeg får plass til den nye komponenten. Og så legger jeg en list inn bakast. Preserve har vi fordi vi bevarer gamle verdier. Og her så skriver jeg ikke ut sortert. Jeg sorterer selve listen, og så skriver jeg ut bare for å sjekke at alt er i orden. Og her bruker jeg den metoden. Her leter jeg etter minste element i listen. Så jeg går gjennom hele listen her. Og finner ut at når jeg har gått gjennom her, at det minste elementet heter minste, har verdi minste, og nummer på det er jod. Og hva gjør jeg? Jo, to tar jeg den verdien som er overst, og bytter ut, eller det nederst, skal jeg se. Jeg sier at husker liste i. Liste i er den minste verdien. Og i lik 1 i første omgang. Så bytter den minste verdien øverst hver gang. Så bytter jeg om. Da går jeg gjennom hele greia her. Første gangen med i. Herfra fra 1 til 3. I går fra 1 til 3. Og hver gang går j fra 1 til antall. Fra 1 til 4. Første gang i lik 1. Og det gjør j her går gjennom listen, finner minste verdi som er 2. Den er minste. Akkurat som vi gjorde i sted, finner minste verdi. Og hva gjør jeg her? Jo, hvis i er forskjellig fra jod, og nå er jod lik 4 og i lik 1, så bytter jeg om de to her. 2 der, 13 der. Neste gang går i fra 2. Hvorfor går ikke jeg fra 1? Jo, for jeg vet at det minste ligger allerede øverst, så jeg trenger ikke sjekke det flere ganger. Går nedover, vi finner ut at minsteverdien er 5. Nå er i lik 2 og j lik 2. Da gidder jeg ikke å bytte om. Jeg kunne selvfølgelig bytte om da også. Men det ser litt penere ut. Ikke bytte om dersom de liker. Og neste gang finner han 9. Heller ikke bytte om, og så 13. Så etter en gang så fikk vi den minste verdien øverst. Og her bare skriver vi ut, bare for å vise at vi er klart til å sortere. En enkel sorteringsalgoritme. Svakheten med denne her er at her går vi fra 1 til n. N minus 1 ganger. Og her går vi n ganger gjennom denne listen her. Så vi ser at det er en sånn cirka n i annen algoritme. Den er i hvert fall proporsjonal med n i annen.
Er det 10 tall, det betyr at vi må gå 100 ganger gjennom det her. Er det 100 tall, det er 10 000 ganger. Er det 1000 tall, er det 1 000 000 ganger. Er det 1 000 000 ganger, så er det 1 000 000 000 000. Så det blir jo ganske mye etter hvert. Så denne her har et tidsforbruk som ser sånn ut. Tid, antall. Så den er upraktisk over en viss størrelse. Det beste du kan gjøre med sortering, det er n ganger logaritmen til n logaritmen av 2. Den er ikke så drøy som den. Så hvis det er 100 tall, 100, 2 oppbøyd i, hvor mye har jeg tenkt det, men 2 oppbøyd i 4 er 16, 50, 32, 6, 64, ca. 6,5 eller noe sånt. 650 ganger med den. Med 100 tall, 99 ganger 100, nesten 10 000 ganger. Så den er atskillig bedre. Hvis det var 16 000 tall, da er denne her 16 000, ca. ganger 16 000. Det er ganske noen millioner, hva? 3-4 millioner. Og denne her er 16 000 ganget med 2 i 16 er 16 000. Haha, nå lurte jeg. 2 byte. Så den er 23 000 eller noe sånt. Den er oppe i millioner. Denne her er på 10 000. Men vi skal ikke lære kvikksort. Hvorfor ikke det? Jo, det er en flott algoritme. Det er artig å se på den. Og den er ikke noe spesielt vanskelig. Du gjør noen rekursjon og sånne ting. Men problemet er at hvis vi skal sortere store tall, så bruker vi en ferdig sorteringsalgoritme. Sånn som når vi bruker order bare i SQL og sånne ting. Men disse sorteringsalgoritmene her, nå holder jeg på å lage program på industrien, og flere steder så må jeg sortere data og sortere på denne måten her. Men jeg snakker om 5 elementer og 10 elementer. Det er bare for å ordne litt i programmet. Det finnes innebygd i VBA? Ja, det finnes også sortering innebygd i VBA. Men klart, vi bruker jo ofte sortering for å lære litt om algoritmer da. Så det er liksom sånn, mer indirekt da. Da skal vi ta den siste. Og det var boblesortering. Og den vi fikk litt liten tid på sist. Ja, den virker den her år, tror jeg. Hvis vi lager noe på Å. Vi lager noe på A. Vi lager noe på midt imellom. Tall sorteres mindre enn bokstaver. Så her er den som begynner på 1, er minst. Så A-ne, så G-en, så Y-en, og den 7-8 er en del av den der, og så Å til slutt. Så den her sorterer altså. Hva gjør vi her? For I lik 1 til antall. Gå gjennom alle tallene. For J lik 1 til antall, gå gjennom alle tallene en gang til, så har han åpenbart en N i andre algoritme. For hver I går vi gjennom N, og vi har N i A, altså det er N i A. Hva gjør vi her? Jo, vi bytter om 2 og 2 elementer om de er gal rekkefølge. Og nå vil vi ha minst øverst. Så hvis den som er øverst er over den som er under, og dette går ikke bra, det kan jeg si, det skal stå n minus 1 der. For eller hva j lik n, liste av n pluss 1, eksisterer ikke. Så åpenbart var ikke vi helt ferdige med den. Hvorfor gikk det bra? Det kan gå bra hvis
Åja, nei, n er antall minus 1, står det der, ja. Hehe, vi løste det problemet. Yes, bare jeg tenkte feil. Det står antall minus 1 der. Så hvis j lik først 1, hvis liste av 1 er større enn liste av 2, da er de feil rekkefølge. Og da bytter vi om. Husker det øverste elementet, setter det neste elementet inn i det øverste av de to, setter tilbake det som lå i det øverste i det neste. Vi har byttet om. Når vi går gjennom her, så vet vi at det nederste tallet er nederst, det vet vi første gang. Altså det største tallet er nederst. Hvis vi ikke har byttet om, så vet vi at listen er sortert. Hurray, vi hopper ut. Og så vet vi at neste gang vi går gjennom, så trenger ikke vi gå helt til bunnen av listen. Vi går til bunnen av listen minus 1, minus 1, minus 1, og så videre. Vi kan se på hva dette virker. Først skal vi ta ditt eksempel, så vi har tall da. Hva er det så? 13, 5, 2, 3, ja. La oss si det i listen vår. Så har vi i, som går og j, og i går fra 1 til antall 4 her. Og j går fra 1 til 3. Første gangen, for da er n lik 4 minus 1, som er 3. Ok, vi setter bytte til false, og så sammenligner vi det og det elementet, 1 og 2, første gangen, j lik 1. Og så sier vi, er de her i feil rekkefølge? Ja, for 13 er større enn 5. Og altså bytter vi om. Da tar vi 13, og husker i temp. Der ligger nå 13. Og så sier vi at liste av 1 skal være lik liste av 2. Sett opp 5 der. Og så sier vi at liste av 2 skal være temp, kjører 13 inn dit. Greit. Hva gjør vi neste gang? Jo, vi går opp her. Nå blir jord lik 2. Og da sammenligner vi den og den. Feil rekkefølge? Yes. 13 til temp. 2 opp hit. 13 inn der. Og siste gang så gjør det lik 3. Da samler vi de to. Feil rekkefølge? Ja. 3 og 13. Hva vet vi nå etter første gjennomgang? Vi vet at det høyeste tallet er nederst. Så neste gang når vi opp, nå er i like 2. Nei. Vi går opp igjen, vi går ut her, i lik 1 selvfølgelig, neste gang. Og da skal j gå til n minus 1, så nå er 2. Ok, første gang sammenligner vi 2, feil rekkefølge, bytter om, pop, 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 pop. 2 og 5. Neste gang sammenligner vi 2, feil rekkefølge, 3 og 5. Og så går vi opp på nytt igjen. Nå ser vi på j lik 1 til 1, 2 og 3, riktig rekkefølge, og så hopper vi ut. La oss si at vi skal sortere det array her da. Nå kan vi si at det er sortert, men det vet vi ikke. Hva skjer da? I er 1, j lik 1. J skal fra 1 til 3. I skal fra 1 til 4. En liste av 1 større enn liste av 2. Er den større enn den? Nei. Er den større enn den? For nå gjør det de 2. Nei.
Er den større enn den? Nei. Da har vi kommet helt ned hit. Vi har ikke byttet noe som helst. Vi hopper ut av loopen vår. R er sortert. Så hvis han er sortert, så har vi én gjennomgang. Hvis han ikke er sortert, i beste fall får vi en i annen. Så vi kan si at snittet for denne algoritmen her er en halv en i annen. Men det er klart at hvis n er et stort tall, så hjelper ikke den halve. Sånn. Altså, det tar en tid å gå gjennom en milliard ombyttinger, og en halv milliard, det er snakk om peanuts. Men hvis vi vet at r ofte vil være sortert, så kan dette være en god måte. Vi kan jo legge inn en del tall, og så kan vi kjøre den algoritmen her. Før vi gir oss i dag. Og så i stedet for bokstaver legger jeg inn tall. Da. Hva var tallet mine? Ja, vi kan legge inn 13. Er listen min tømt forresten? For sikker skyld. Ja, jeg har ikke gjort noen endring. 13. 5. 2 og 3. Ja, der står den sperren. Antall tegnet 4, n blir da lik 3, for i lik 1 til 4. Jod lik 1-3. Liste jod 13 ligger øverst. Er det større enn 5 som ligger som nummer 2? Du kan jo tegne opp rekkefølgen. Jeg husker ikke helt hva den ligger, men det var vel 13, 5. Ja, vi får se hva som kommer lenger ned. Var det 2 og 3? Men 2 og 3 kanskje? Ja. Vi får se hva som kommer. Er 13 større enn 5? Ja. Hvorfor ikke 13 større enn 5? De sorterer som tekst. Og hva gjør han da? Da spør om det er 1, det første her, større enn 5? Nei, 1 er ikke større enn 5. Så vi sorterer som tekst. Det var det samme problemet vi hadde, og det er det at jeg aldri kommer på at denne Access 2010 har endret på det der. Problemet vårt er vi må si at formatet for denne her er fikst, og vi skal ha 0 desimaler. Og da må vi nok save den. Og så starter på nytt igjen, og så setter vi inn, nå kan jeg ha 13, 5, 2, 3. Men nå ser vi, nå legger jeg det bort til høyre her som et tegn på at vi har fått. Ha, nå går det bra. Er 13 større enn 5? Ja. Hei. Og vent litt, hva er liste for noe? Uff. Han legger det inn som string. Det var ikke bare, det er to feil var her, både formatet og den, men nå får vi håpe at det går bra. Han oppfatter det i hvert fall som riktig her. 13 satt inn i liste. 5 satt inn i liste. 2 satt inn i liste, 3 satt inn i liste. Så det er mange feilkilder her, altså. Uff. Nå spør vi om 13 er større enn 5, og nå er 13 integer, og 13 integer er større enn 5 integer, så nå går vi inn i listen. 13 flyttes over i temp. Liste 1 blir nå lik 5.
når vi er hjem 13 her borte. Og det neste som skjer, det er at 13 går inn hit. Og så, sant, det er 13, og så sier vi at vi har byttet. Nå er jordbildik 2. Det er 13, det er større enn 2. Ja, bytter om. Nå har vi altså fått 2 her, og 13 her. Og så siste gang så spør vi pent og pyntelig, er 13 større enn 3, og det er der det bytter vi om. Og da har vi fått 3 13. Men nå er det største tallet nederst, og vi har byttet, så vi hopper ikke ut. Teller ned n med 1, og nå går jord i fra 1 til 4, mens jord bare går fra 1 til 2. 5 er det større enn 2? Ja. Bytter om. Her står det nå 2, og her står det 5, og så spør vi om 5 er større enn 3. Det er det. Bytter vi om, og da står det 3 og 5 her. Nå er i fortsatt lik 4, antall fortsatt lik 4, men jord går da fra 1 til 1. Og da spør vi om 2 er større enn 3. Nei. Vi har ikke byttet om, vi hopper ut og kan da skrive ut resultatet. Yes, men da kan vi save det her. Men da er det programmet da endret fra å være et integraprogram til å være et tekstprogram til et integrasøk. Og det er selvfølgelig viktig å holde orden på om vi søker på stringer eller om vi søker på tall. For søker vi på tall, så er det sånn som vi tenker oss i logisk sett, at 123 er større enn 52. Ja, hvis det er tall. Hvis det er tekst, 1, 2, 3, større enn 52, det svaret er nei. Hvorfor det? Fordi at vi sammenligner 1 og 5, og 1 er mindre enn 5. Hvis de var like, så ville vi sammenlignet de to, og så videre. Men de er ikke like, så vi må holde hele tiden orden på at når vi snakker om integer, så er det verdiene, og når vi snakker om tekstsøk, så er det en helt annen måte. Litt tunge bein til munnen, som jeg selv ikke alltid klarer å ha det. Når du har endret det nå, da kan ikke du skrive tekst? Nei. Nei, det er ikke hvis vi, skriver tekst her nå. På sortering. Meg. Men det er i seg logisk at vi skiller mellom tekst og tall. For det som vi ser, søkemetodene er helt forskjellige. Tekst tar vi bokstav for bokstav, tegn for tegn, bruker ASCII-tabellen, 1 er mindre enn liten a, 1 er mindre enn 2, og så videre. Men på tall så har vi verdien, og så tar vi verdisamling. I praksis er det ikke noe problem, for du vet jo om du har tekst eller verdier. Ja, men hvis du har eksempel, blander både tall og... Hvis du har begge deler, så må du måtte velge om du skal ha tekstsøk, eller om du skal ha... Eksempel hvis du skal sortere filmtitler, eller firma, eller firma bruker tall i...
Ja, altså, sier du, du kan tenke deg at du har et varenummer eller varenavn. Og hvis brukeren taster inn varenummer, så kan du taste på integra. Hvis brukeren taster inn varenavn, taster du på string. Men hva hvis han taster inn begge deler, da har du et lite problem. Du kan jo ha to felt, sånn, ett for integrasøk og ett for heltalssøk. Så du må på en måte vite hva du holder på med. Jeg har litt problemer av og til. De har for eksempel et modellnummer på Osau, som stort sett er et tall. Men så av og til et tall med punktum i, og av og til et tall med bokstav. Ok, da lager det som string. Men så vet de at når du skal drive stringsøk, så får du av og til et problem. Et annet eksempel, kanskje enda enklere. I et program vi lager for skip nå står det lugar. Hva kan være lugar i det feltet? Det kan være 5, det kan være 10, det kan være 99, det kan være kaptein. Kapteinen har fineste lugarer, men det heter kapteinslugarer. Altså har jeg begge deler. Problemet er at du skal i en komboboks, sier du velg lugar. Sånn komboboks her. Og da kommer det opp 10, på denne minst. Så kommer 5, så kommer 99, og så kommer kaptein. Ikke akkurat så veldig pen rekkefølge. Alt her er tekst, sant? Og 10 er minst som tekst, så kommer 5, så kommer 99, så kommer tegn. Det ser ikke pent ut. Hva gjør jeg da? Jo, hvis det er 5, så setter jeg inn blank 5. Hvis det er 10 og 99, da kommer det her riktig. Da kommer blank 5 øverst, så kommer 10, så kommer 99, så kommer kaptein. Så jeg sjekker på lengden der. Hvis lengden av den er mindre, altså jeg vet at lugarene, altså egentlig går de fra opp til 1000, så setter jeg inn blank, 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 sånn. Så hvis lengden på den er mindre enn 3, setter jeg inn 2 blanke foran. Hvis lengden på den, den er 2, den setter jeg inn 1 blank foran, 1 blank foran og kaptein. Og da blir det sortert veldig pent og pyntelig, sånn som vi har det. Så jeg jukser det til, da må jeg sette inn blanke foran, for da blir stringsorteringen riktig. Problemet er at når du sammenligner 5 og 10, så tar han 5 og sammenligner med den ene. Altså da sammenligner han den og den, men etter jeg har satt inn blanke, da får jeg akkurat som jeg vil. Da sammenligner han blank og blank, like, blank og 1, sånn, blank er mindre enn 1, altså kommer den foran den. Her sammenligner han blank og blank, like, 1 er mindre enn 9, derfor kommer 10 foran 99. Da har du på en måte omgjort stringsøkingen, slik at det fortsatt er en talsøk. Men jeg måtte legge inn de blanke da. Så etter brukeren har skrevet 5 i lugarfeltet, så legger jeg inn blank, blank. Det eneste er at det blir litt sånn justert, høyrejustert i stedet for venstrejustert. Altså, kanten kommer da her, sant, når de justerer det. Det vil egentlig, ja, kaptein kommer, det er greit, den er ikke noe problem med, den kommer sånn. Så sånn ser sorteringen ut. De kommer litt inn på linjen, men det er de blanke som gjør det. Man må ha en ekstra kolonne ved siden av, så du på en måte bare gjemmer, og så har du oversatt det. Det er en god idé. Det er den jeg også har brukt. Den siste muligheten er at du har en kolonne bakom med disse blanke 5 og sånne ting. Og så har du, viser du kolonnen der det står 5, 10, 99, kaptein. Og så er den her skjult, men det er den du sorterer på. Da slipper du at brukeren ser disse innrykkene. Ja, det er mange måter å gjøre det på, men du kan tilpasse. Da har vi overtid i dag også. Derfor setter vi på onsdag.